Abra? Faen, så hyggelig det er å se deg igjen. Ja, ha det. Nå som jeg forstår her, kan ikke du være med og ta en ketchup-pils da? Hallo! Her er du! Wow! Hei, Moen, sånn, du kan se hvor mye! Ja, men du, jeg kan gjerne gi deg en omvisning på skolen, altså. Har du fått en venn med noe? Det er romkameraten min. Odin. Jeg kan ikke ha det så her, da. Vær hilset, jordboer. Kanskje litt. Fuck it, jeg spytter flammer, så regnet ut av sjefen min. Dette er en jævlig bra. Er som en superhelt som lander av mer kunnskap. Jeg vet ikke hvorfor folk hører på ting som sånn fucking skamelen. Det er jo dritt, ikke sant? Men det får jeg til å bevege deg, det får jeg til å danse. Jeg har ikke råd til det, yeah. Jeg har bil som å paye. Bro! Kan du filme sånn som du gjør i vanlige videoer, sånn kult? Har alle sett det før? Faen, er alt for tidlig! Hva faen, du må ta! Filmer dere ikke på den? Dropper bare biten, forlater oss det. Adrian, hva holder du på med? Helle, han stjal litt sånn Ritalin, for han er noe Odin-fyren da. Kødder du, Adrian? Og så sniffer han litt kokain. Jeg er så jævlig skuffet over deg. Muligens litt meth. Mathias, hva faen? Jeg må innadrikke noe.